Hvor er vi nå? Akkurat nå er jeg på fastland og koser oss. Skikkelig. Og været er fantastisk. Og... kongebra vær. Skikkelig bra. For i dag tidlig så pøser vi det. Strenge solkrem. Vi ja. Trodde det skulle bli så dårlig vær. Jeg vet det. Når vi sto opp så var det skyer over hele himmelen. Og nå er det dritbra. Norges Koffer KK5 sin store ungdomsfestival. Her er det moro, fellesskap, kristen forkynnelse og globalt engasjement. Jeg har en på hånda fra Praha. Det er YMCA-logo. Og så har jeg et kors selvfølgelig. Og når jeg ber så blir det veldig fint sammen. Vi snakker om politikk, ja. Ja, i går så sendte vi en sms til Stoltenberg. Her i dag så skal vi halvere fattigdommen. Nei, det er ikke bra nok. Vi skal utrydde fattigdommen, og den meldingen har Jens Stoltenberg nå fått. Globalløpere, er dere klare? 3, 2, 1! Skal du gå så hele veien? Ja! Akkurat, lykke til! Takk for det! Mens menneskene løper, er det noe som løper utrolig satte. Hva er grunnen til at dere løper globalløp? Fordi vi vil stoppe fattigdommen, det er helt forferdelig! Det er dumt at vi skal ha det så bra i Norge, og så har det som dårlig antallet! Det viktigste ungdom tar hjem fra Tete, det er at de er verdifulle, at de er elsket av Gud, og at de lever i en verden som vi har et felles ansvar for å ta vare på. Hei, hei. For en slitt! Han går med tykker, han løper. Hva er grunnen til at du gir penger? Fordi at det går til et godt formål. Hvor mange runder ble det? Oi, jeg håper det ble 9, hvertfall. Rekker jeg en runde til? Har jeg? Ok, ha det.